Husker du hva jeg sa sist gang? Yes. Inn i svingene så skal du sitte helt foran på tanken. Og så når du kommer ut, så må du skyve deg bakover. Du har alt for lite vekt på bakhjulet ditt, det er derfor du sklir sånn. Ja. Eventuelt så må du bruke kløtsjen og mindre gass, og så file litt på kløtsjen. Thank you.
Da var du heldig. Heldig? Ja. Hvor du ikke gikk på snøra, ja. Eller var det bare fullt planlagt? Ikke fullt planlagt, kanskje, men...